Det er en magi å sitte i en kinosal, se på film og oppleve at grensen mellom ens egen virkelighet og den virkeligheten som kino eller film representerer viskes helt ut. Det handler om å leve seg inn i film. Møte 4. mars så har vi invitert Ingeborg Moreus Hansen. Vi sier velkommen til deg, til Sandefjord. Takk, takk. Du skal snakke om film og verdiformidling. Kan du gi noen tanker her og nå? Ja, for det første så, hvorfor går vi på kino? Vi går ikke på kino for å lese bok. Vi går på kino for å utfordre følelsene våre. Og for å se noe som er høyere, større, dummere, deiligere, vakrere, farligere enn vårt vanlige, trasslige liv. Vi går for eskapisme, for flukt, for drøm og for å utfordre følelsene våre. Men så er det jo da at vi lærer, altså filmkunsten er den som ligger tettest på samtiden. En bok tar lengre tid å nå globalt. Musikken og billedkunsten også. Så hvis du vil vite hva som verden liksom handler om og dreier seg om, så skal du gå på kino, for der ser du den filmen som de sitter og ser i Tokyo, som i Paris, som i San Francisco, og altså i Sandefjord og i Oslo. Sånn at du er på strengen. Derfor er også filmen å sitte der i mørket og følge med på det veldig viktig. Når jeg tok jobben som kinodame, så ønsket jeg å være på strengen med sin samtid og se hva som rører seg. Det opptok meg. Men det som jeg sto opp for hver dag for å gå på min jobb, var å få folk til å se den andre filmen. Den de ikke visste om. Fordi Hollywood, det går som det griner, det går av seg selv. Så det gjaldt å føre dem inn i fristelse til å se den andre filmen. Den norske filmen, den japanske filmen, den som man altså ikke selv var klar over. Så det som var viktig, også fordi jeg er europeer, selv om jeg liker folk fra Sandefjord og er fra Sarpsborg og bor i Oslo, så er jeg også europeer. Jeg var veldig opptatt av også den europeiske filmen. Sånn at mitt engasjement gikk på verdier som hadde med samfunnet å gjøre, som hadde med kulturen og kunsten å gjøre. Og jeg ville også skape en kino som var for alle, fordi da jeg var kinodamme så eide jo byen alle kinoene. Men jeg tenker på, noen vil vel kanskje hevde at det sterkeste form for verdiformidling er det levende bildet sammen med tale, musikk. Ja. Og jeg tenker så at i særlig totalitære samfunn så kan jo filmen virkelig provosere. Si litt om det. Jeg har nettopp sett min favorittfilm nå, en av de beste filmene jeg har sett i mitt liv, og jeg har sett 10.000 av film. Den er farlig. Den er noe av den farligste filmen jeg har sett. Den heter Leviathan og er en sterk kritikk av det Russland som vi ser i dag. Putin henger på veggen der, og så vidt jeg vet har han prøvd å forby den. Det er klart, og det er kjempeflott. Men du må jo være klar over det da. Og så må du ta ditt valg. Og det er det som bekymrer meg litt. Fordi at nå er det de ressurssterke mennesker som vet å velge. Ingeborg Moreus Hansen, dette tror jeg vi skal jobbe mer med, for her er det jo et hav av innfallsvinkler. Ja. Så vi sier jo egentlig bare veldig velkommen til deg til Sandefjord Kirkeakademi den 4. mars. Ja, nå må du skjerpe seg. Dette blir moro. Takk skal du ha.